I statsministeren sin nyttårstale for ca. 1,5 år tilbake, så kom han også inn på Dagmar, den romjulstormen som hadde herjet på Vestlandet. Og nemlig i den sammenheng at menneskeliv hadde gått tapt i stormen. Jeg la nok mer merke til de ordene enn de fleste andre, fordi det var min eneste bror som omkom. Han var 2,5 år eldre enn meg, og i opprydningen i skogen så gikk livet tapt. Så det var begravelse i heimbygden min første fredagen på nyåret i 2012. Jeg var med og bar kista ut av bedehuskapellet. En fin vinterdag var det, og vi bar kista inn på gravplassen og bort til ei grav som var greven opp der, og senka den ned. En spesiell og tung opplevelse, men det var et ord fra Bibelen som jeg opplevde kom meg veldig nær. Det er Paulus som skriver i 2. Korinther brev 5, borte fra lekamen, heima jo Herren. Det er det enorme budskapet som Bibelen møter oss med, vi som har tatt imot Jesus. Når livet her er slutt, så ligger kroppen igjen, døden er inntrøffet, men personligdommen er heima jo Herren. Min svigermor døde for snart 2 år tilbake, etter at hun hadde vært syk lenge. Hun hadde vært bevisstløse i ca. 5 døger, lå der med lukket øyne, hadde ikke kunnet teke til seg næring, og de aller næreste var samlet ved sykesengen. Så skjer det noe merkelig siste kvelden. Plutselig sler hun vidt opp øynene, ser forbi alle som var omkring sengen der, og yngste dotteren sier til henne, «Hva ser du nå, mamma? Er det Jesus som kommer og henter deg?» «Ja», kom det klart og tydelig. Så hadde hun et fokus på noe i rommet, det vil si noen, en person, som ikke de andre så. Og så herjet dødskreften et lite øyeblikk til, så var også hun borte fra lekamen, heima jo Herren. Det var Jesus selv som kom og hentet henne. Igjen sier jeg, Bibelen har et budskap til oss mennesker om framtid, om håp. Selv ble jeg kreftoperert for 2-3 år tilbake. Ganske alvorlig sak var det. Jeg våger likevel å si at det har ikke så langt i alle fall stresset meg noe særlig. Og det har nok helt sikkert flere forklaringer da. For vi mennesker er ikke skrudd likt sammen. Men jeg tror også at en del av forklaringen er at det er et budskap i Bibelen som bringer meg da fakta at jeg har en god adresse også på andre siden. Gud gir meg framtid. Du vil kanskje tenke at her er det en mann som ikke er særlig glad i livet her på jord. Det er helt feil. Jeg koser meg og nyter livet her på jord. Sist helg så var jeg på guttetur i Jotunheimen. Var oppe på flere topper over 2000 meter. En helt enorm opplevelse i Guds fantastiske skaperverk. Med svarte, mørke tinder som stikker opp under den hvite snøen. Vi koste oss, vi likte livet. Men vi vet likevel at dette her var ikke ved. Det er noen år, noen tiår, selv et langt liv på 80-90 år, så er det forholdsvis kort. Bibelen sier at det er den som tror på Jesus. Han har ikke bare dette livet her, men han har et evig liv i samfunn med Gud. Så her kommer jeg med en sterk oppfordring til deg som kanskje ikke leser noe i Bibelen. Begynn å lese i denne bok som er kalt Bøkenes bok. Jeg kan anbefale deg å begynne i Johannes evangeliet. Gud vil møte deg med et budskap. Der finnes en framtid. Der er håp med brekast.